Hei, vi skal i denne episoden se på innlesing av data fra tastaturet, som jo er noen trenger på en eller annen måte i veldig mange program, og få tak i data fra brukeren. For å motivere for hvorfor vi trenger det, kan vi jo først vise et program som ikke har det, og da hva slags problem det blir med det programmet. Vi kan starte med det samme vanlige programmet som vi har hatt før her, for å regne litt på sirkler. Så vi har pi er 3,14, og vi har r som er altså radius av sirkelen, som kan være 4,9. Og da kan vi regne ut omkretsen som 2 ganger ganger den radiusen. Vi kan skrive den ut på skjermen, for eksempel. Omkrets blir 2. Og så kan vi regne ut arealet like pi multiplisert med r opphøyd i 2. Print areal blir areal. Nå kunne det vært flere ting vi hadde lyst til å regne ut her, men la oss ikke holde på for lenge før vi kommer til poenget. Så hvis vi bare tar og kjører det her nå, så ser vi at vi får nå ut noen resultat, veldig mange desimaler, men la oss ikke bry oss om det nå. Da kan heller se episoderne om print, så finner man ut hva man kan gjøre med det. Men problemet her er jo at, nå har vi regnet ut omkretsareal akkurat for en bestemt sirkel, nemlig en sirkel som har radius 4,9. I de fleste tilfeller så vil man jo kunne ha behov for å gjøre denne beregningen for mange forskjellige sirkler. Og det litt tungvint med det nå er at da må brukeren gå inn i programmet her og endre programmet. La oss si at vi har en annen sirkel med radius 6,7, så vi må endre til 6,7 her. Og så må vi kjøre den på nytt. Og vi fikk gjort det. Det funket. Dette er ikke for ille så lenge. Det er bare vi selv som skal bruke programmet. Og det, så lenge det er bare en verdi vi må endre hver gang. Men de fleste program blir jo laget for at også andre skal klare å bruke det, og gjerne personer som ikke kan programmere. Og da er det selvfølgelig ikke hensiktsmessig at de skal måtte gå inn i programkoden og endre på ting for å få gitt inn data. Så her ønsker vi i stedet for å skrive inn radiusen sånn, og lese, ja, eller få bruker til å gi radius via tastatur. Så da skal vi ikke ha denne setningen her sånn. Vi kan ikke da skrive tallet rett inn. Vi må få inn radiusen på en annen måte. Og for å få inn noe via tastaturet, bruker vi en funksjon som heter input. Og igjen så er vi ganske heldige, eller ikke heldige, Python er jo laget sånn, men vi får opp en boks som viser litt hva vi kan ha inn i den parentesen. Vi ser at her står det prompt. Nå har vi jo hørt begrepet prompt før. I interaktiv modus finnes det jo et prompt her borte, som er de tre tegnene der som viser at Python venter på input.
men det ikke så veldig nyttig for en vilkårlig bruker å se bare tre sånne. Da aner jo ikke brukeren hva han forventer å gjøre. Så det fornuftige å sette her er selvfølgelig en eller annen informativ tekst. Skriv inn radius for sirkelen, for eksempel. Der. Så kan vi se om vi får det her til å virke. Vi prøver å kjøre programmet vårt. Vi blir bedt om å skrive inn radius for sirkelen her borte. Ok. Vi kan skrive inn et tall og si at vi kan prøve med 6,7 som vi hadde. Nå ser vi at det her ble ikke så veldig pent. Tallet kom kloss oppi promptet. Så det er ikke noe mellomrom her, ser vi. Det kan vi jo for så lett fikse på ved å legge inn en blank bak i promptet. For print setter den jo selv automatisk inn mellomrom mellom verdiene, men på input, ser vi da, setter den ikke inn noe mellomrom etter promptet, så det burde vi ha gjort selv. Vi kan jo gjøre det nå, men la oss bare kjøre det her først for å se hvordan det går. Vi skrev inn 6,7, slår retur, og vi ser at vi får en feilmelding her. Og nå gikk det ikke galt i den input-setningen. Vi ser at der programmet fikk trøbbel var i setningen om krets settes lik 2 ganger pi ganger r. Og det den sier at den kan ikke multiplisere en sekvens av noe som ikke er tall med den, det her flyttallet som må være pien. Så hva gikk egentlig galt her? Man kan si det som gikk galt var at vi ikke så godt nok på den her informasjonsboksen. Og det vi ser at det står input, og så kunne vi sette et prompt i parentesen. Så står det etterpå en sånn pil, og så står det string. Det den betyr er at resultatet av input-funksjonen, når vi utfører den, vil alltid være en tekststreng. Så selv om vi her skrev da noe som tilsynelatende ser ut som et tall, og er meint som et tall, 6,7, så vil input-funksjonen levere det fra seg som tekststrengen med tegne 6, tegne punktum og tegne 7. Og det klarer den da ikke å multiplisere her nede med to andre ting som er tall. Altså å gjøre multiplikasjon med den tekststrengen blir jo meningsløst. Derfor får vi den store, stygge røde feilmeldinger som står her. Så det betyr at for å få til det her, så må vi gjøre et ekstra triks. Vi kan ta og prøve å vise det i interaktiv modus først. Hvis vi skriver input, og så leser vi 3,45, så ser vi det også her, at den kommer ut som en tekststreng. Så vi trenger her en måte for å gjøre den resultatet av input om til et tall. Og heldigvis så finnes det greie måter for å gjøre det. Det finnes en funksjon som heter float, som vi ser vi kan putte inn en eller annen x som kan være nesten hva som helst, for eksempel en tekststreng sånn som vi har her, og vi vil da få ut et
decimal, altså et tall med decimalpunktum og noe bak. Så hvis jeg skriver float input, da gidder jeg ikke å bruke noe prompt, så jeg har tomt prompt her. Og igjen skriver jeg inn 3,45. Så ser vi at nå kommer det blå resultatet uten de fnuttene som vi hadde i stad. Så det her var en tekststreng, men her har vi nå fått gjort om den tekststrengen til tallet 3,45. Og kan se tilsvarende hvis jeg ønskte å skrive et helt tall, ikke et flyttall, så kan jeg på samme måte skrive int, også input. Og jeg kunne hatt et prompt der som jeg ikke gidder å skrive. Og skriver jeg nå 123, så ser vi igjen at vi fikk tallet 123 som resultat av den. Mens hadde jeg skrevet bare input 123, så ville jeg ha fått tekststrengen som består av tegnet 1, 2, 3. Så da har vi skjønt hva vi skulle ha gjort her borte. I stedet for R like input, skriv inn radius for sirkelen, så burde vi ha skrevet R like float input, skriv inn radius for sirkelen. Vi kan ta og skifte linje på den og se om vi får det til å virke da. Kjøre modulen vår. Nei, det funker ikke så veldig bra. Den trodde nå at det var det beskyttet ordet for. Vi går tilbake til å gjøre det sånn. Ulempe at vi ser ikke hele, vi tar og utvider vinduet litt heller. Ok, nå står den sånn. Vi kjører programmet vårt igjen. Nei, det virker ikke. Hva har vi gjort feil? Ok, nå skjønner vi det vel. Her har vi en startparentes. Her har vi en startparentes. Men så har vi bare en sluttparentes der. Ok, vi får sette på en sluttparentes til. Da skal det forhåpentligvis virke. Kjøre igjen. Sånn, skriv inn radius for sirkelen. Her ser vi nå har vi fått det mellomrommet fordi vi satte det inn på slutten av promptet. Skriver inn for eksempel 6,7. Og vi ser at jippi, nå virker programmet vårt fordi vi husker å gjøre den om til et tall her. Hvis vi ønsker å lese inn tekst, så trenger vi selvfølgelig ikke gjøre noe sånt triks. Så det kunne jo ha vært at vi her aller først skriver inn input. Hva er navnet ditt? Ja, det vil jo ikke funke. Vi må ha en variabel å putte i, så vi må putte i variabelen navn. Så navn er lik input, hva er navnet ditt? Så gjør vi beregningene våre. Og la oss si vi må bruke det her navnet på noe når vi først håper du er fornøyd. Navn. Sånn. Da skal vi se om vi også klarte å lese inn en tekststreng. Kjøre programmet vårt igjen. Hva er navnet ditt? Ja, glemte en blank bakprompte der, men det får være. Skriv inn radius for sirkelen. Vi kan prøve en litt annen radius da. 168 for eksempel.
Ja, håper du er fornøyd, gutter. Men det jeg vil for så vidt, det begynner å bli litt sent på kvelden, så vi får se om vi er ferdig med denne episoden om innlesing av data fra tastatur ved hjelp av funksjonen